Nu har vi arbeidsdatter i det. Og i det tjente jeg 1000 kroner. Bare i det. Så har vi det til i bussen. Ja, du, her stender iPad. Hvor gjør det det? Bussen her? Så her har gjort bussen da? Jeg samler til en iPad. Slår du det samla? Ja, nå er jeg ikke. Så får vi det snakke du er nu, va? Ja. 600, Ja. Hvordan var det da? Jeg har 3336.